era polisi sojirate akko gubol kabanu goro li kenninu sinidam barbada ke somattu wamba ne bambennu imota dunfa ududi ne namde bayen ka udoli argin turre fa ka sitoranga dan am wan dunfa udabar fanne imma atar sampu kenas sagale kenas udu akka acirat mul fatmone halan ergan dabar fannus nubareda kanwa haga dandende ti media le garagara ti tala ergine jira kadu pendu ka dabnu si media le noro bolu ordu ku kumar ga jista kana fi saganta ke namarra da dadja tuuma kara ka lanska ta kana kabande lebna policy walin wala ga de cho gala thomas ninja Ethiopia.
The master killer. The master plan is. The master plan is. The master killer. The master killer. Stop. Stop. Land grab. Land grab. In Oromia. In Oromia. Ethiopia regime. Ethiopia regime. Stop. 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 Evicting. Evicting. Oromo farmers. Oromo farmers. From their land. From their land. Stop. Stop. Evicting. Evicting. Oromo farmers. Oromo farmers. From their land. From their land. In the name of. In the name of. Support, to support the dictator, the dictator, Ethiopia regime, Ethiopia regime, Ethiopia regime is, Ethiopia regime is killing, killing, arresting, arresting, torturing, torturing, innocent, innocent, Oromo, Oromo, students, students, women, women, children, children, Ethiopia regime is, Ethiopia regime is killing, killing, Oromo. Immediate release of Oromo political prisoners.
arresting. Torturing. Torturing. Oromo students. Oromo students. Ethiopia refugees. Ethiopia refugees. Killing. Killing. Arresting. Arresting. Torturing. Torturing. Innocent. Innocent. Oromo women and the children. Oromo women and the children. Ethiopia regime is fascist. Ethiopia regime is fascist. Ethiopia regime is fascist. Ethiopia regime is terrorist. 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 Stop. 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 Stop supporting. Stop supporting. Stop supporting. Stop supporting. State terrorism. State terrorism. Stop supporting. Stop supporting. Stop supporting. Stop supporting. State terrorism. State terrorism. Ethiopian state. Ethiopian state. Ethiopian regime. Ethiopian regime. Is terrorist. Is terrorist. Ethiopian regime. Ethiopian regime. Is fascist. Fascist. Stop financing. Stop financing. Stop financing. Stop financing. Fascist regime. Fascist regime. In Ethiopia. In Ethiopia. Stop financing. Stop financing. Stop financing. Stop financing. Terrorist regime. Terrorist regime. In Ethiopia. In Ethiopia. Stop financing. Stop financing. Stop. Stop financing. Stop financing. Terrorist regime. Terrorist regime. In Ethiopia. In Ethiopia. Norway. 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 Stop financing. Stop financing. Terrorist regime. Terrorist regime. In Ethiopia. In Ethiopia. Norway. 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 Stop supporting. Stop supporting. Ethiopia's fascist regime. Ethiopia's fascist regime. Norway. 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 Stop financing. Stop financing. Ethiopia's fascist regime. Ethiopia's fascist regime. We need. We need. Freedom. Freedom. Oromos. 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 Are also. Are also. Human beings. Human beings. Oromos. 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 Oromos are also. Are also. Human beings. Human beings. Stop supporting. Stop supporting. Stop supporting. Stop supporting. Ethiopia's fascist regime. Ethiopia's fascist regime. Arresting, arresting, torturing, torturing, Oromo people, Oromo people, with your support. Please. Therefore, therefore, stop supporting, stop supporting, terrorist regime in Ethiopia. Listen us, listen us, stop, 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 helping, helping, fascist, fascist, regime, regime, of, Ethiopia, Ethiopia, Norway, Norway, listen us, listen us, Norway, Norway, look at us, look at us, listen us, listen us, Ethiopia. TPLF, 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 stop, stop, killing, killing, arresting, arresting, torturing,
President Oromos. President Oromos. Enough. Enough. It is enough. Enough. For. For. Dictatorship in Ethiopia. Dictatorship in Ethiopia. We Oromos. We Oromos. We Oromos. We Oromos. Strongly protest. Strongly protest. Strongly protest. Strongly protest. The brutal killing. The brutal killing. Exercised by. Exercised by. The TPLF. The TPLF. We Oromos. We Oromos. Strongly protest. Strongly protest. The brutal killing. The brutal killing. Exercised by. Exercised by. TPLF. TPLF. Justice. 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 For massacre. For massacre. Students. Oromo students. Justice. Justice. For massacre. For massacre. Oromo students. Oromo students. TPLF. TPLF. Stop. Stop. Killing. Killing. Arresting. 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 Torturing. Torturing. Innocent. Innocent. Oromo students. Oromo students. TPLF. TPLF. Stop. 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 Torturing. Torturing. Arresting. Arresting. Killing. Killing. Arresting. Arresting. Oromo students. Oromo students. We condemn. We condemn. We condemn. We condemn. The brutal killing. The brutal killing. Exercised by. Exercised by. TPLF. TPLF. Norway. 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 Stop. Stop. Financing. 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 This. This. The dictator. The dictator. Government. Government. Norway. Norway. Stop. Stop. Financing. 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 Dictator. Dictator. In Ethiopia. In Ethiopia. We condemn. We condemn. We strongly condemn. We strongly condemn. Brutal killing. Brutal killing. Exercised by. Exercised by. Wayane. Wayane. Exercised by. Exercised by. The Ethiopian government. The Ethiopian government. We need. We need. Justice. Justice. We need. We need. Democracy. Democracy. We fight. We fight. For justice. For justice. We fight. We fight. For justice. For justice. We need. We need. Democracy. Democracy. Peace. Peace. No, in Ethiopia. In Ethiopia. We fight. We fight. For justice. For justice. Killing Oromo. Killing Oromo. Will not stop. Will not stop. Oromo struggle. Oromo struggle. Killing Oromo. Killing Oromo. Will not stop. Will not stop. Oromo struggle. Oromo struggle. We fight. We fight. For justice. For justice. We fight. We fight. For justice. Oromo. We Oromo. Demand. Demand. Freedom. Freedom. In Ethiopia. In Ethiopia. We fight. We fight. We Oromo. We Oromo. Fight. Fight. For our freedom. For our freedom. We Oromo. We Oromo. Fight. Fight. For. For. Justice. Justice. We need. We need. Justice. Justice. In Ethiopia. In Ethiopia. We need. We need. Freedom. Freedom. In Ethiopia. In Ethiopia. No. No. Addis Ababa. Addis Ababa. Expansion. Expansion.
eyes of a Canadian. We need freedom. Freedom. We need justice. Justice. We need freedom. Freedom. We fight. We fight. For justice. For justice. Stop killing. Stop killing. Innocent Oromos. Innocent Oromos. Stop killing. Stop killing. Innocent farmers. Innocent farmers. In Ethiopia. In Ethiopia. Stop killing. Stop killing. Oromo farmers. Oromo farmers. Stop killing. Stop killing. Oromo students. Oromo students. Stop killing. Stop killing. Oromo students. Oromo students. We fight. We fight. For justice. For justice. Killing Oromo. Killing Oromo. We don't stop. We don't stop. Struggle for freedom. Struggle for freedom. Killing Oromo. Killing Oromo. Don't stop. Don't stop. Struggle for freedom. Struggle for freedom. We fight for justice. We fight for justice. We fight for justice. We fight for justice. Ethiopia regime. Ethiopia regime. Is terrorizing. Is terrorizing. Oromo people. Oromo people. Ethiopia regime. Ethiopia regime. Is terrorizing. Is terrorizing. Oromo people. Oromo people. We fight. We fight. Terrorism. Terrorism. We fight. We fight. Terrorism. Terrorism. We are. We are. Against. Against. Terrorists. Terrorists. We are. We are. Against. Against. Terrorists. Terrorists. We fight. We fight. Terrorism. Terrorism. We are not. We are not. Terrorists. Terrorists. We are. We are. Human beings. Human beings. We are. We are. Human beings. Human beings. We need. We need. To live. To live. In peace. In peace. We need. We need. Freedom. Freedom. We need. We need. Justice. Justice. We fight. We fight for justice. For justice. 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 For massacre. For massacre. For Oromo students. For Oromo students. We fight. We fight for justice. For justice. Stop. Stop. Financing. Financing. Ethiopia's. Ethiopia's. Fascist regime. Fascist regime. Stop. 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 Miseensi paarlamaa Norway keessaa paartii kunuunsa naannootti xiyyeeffatte tokko keessaa bakka buutuun dhuftee nu jidduu jirti. Talaa keenna dhageeffattee nurraa fuudhuuf achi boodas waa tokko lama jetti. Kanaaf akka kabajaan na dhageeffata isin gaafadha. Afaan Norwayitiin dubbisaa fi gabaabsee jechuudha. Une Basthol fra Stortinget, unar vara representant för Miljöpartiet de Gröna. Och Miljöpartiet de Gröna är väldigt engagerat i Oromo-politik. Och Rasmus har varit bland oss tidigare. Och idag har han inte anledning till att möta oss, men Une är här och hon tar emot våres appellbrev. Dette appellbrev är en uppföljning av den tidigare appell vi har sänt in till Stortinget 9 maj 2014. Det oromiska sambandet i Oslo är tacknämlig för att Norge engagerade sig i att främja mänskliga rättigheter och demokrati, speciellt i Etiopia. Vi är svart tacknämlig för många år i stötte till den etiopiska folk som har varit utsatt för diktatoriska regimer. Vår bekymringar. Det oromiska sambandet i Oslo skriver detta brev till att vara det internationella samfundet över sin vetvarande ekonomisk och politisk stötte till det etiopiska regimen. Det etiopiska regimen i loppet av de sista 23 åren har lovet att främja demokrati och mänskliga rättigheter. För att uppnå detta fick regimen stötte från Norge och andra giverland. Till trots för uttalade intentioner har faktiskt händelser i loppet av de sista 10 åren vittnat att regimen opererat mot alla demokratiska hänsikter. I realiteten har regimen brukt slike stötter som extra resurs och undergrave ekonomisk rättfärdighet, gott styrerätt och beskyttelse av mänskliga rättigheterna. Den pågående
pågående landgrabbing og tvang utkastelse av folk fra deres forfedres land er bevis på regimets svikt i forhold til rettferdig utvikling. Regimet bruker den nylig planlagt Addis Ababa byutvikling som et påskudd for landgrab og tvangflytting av romofolket i den hensikt til å berike TPLF-medlemmer og politiske allierte. Regimet med sin ovenfra ned tilnærming i beslutningsprosesser utestenger romene fra deltakelse. Den pågående opprør i Oromia er et resultat av regimet manglende vilje for med bestemmelse og åpenhet. Romene fra alle samfunnslag er overrasket med nyheten om en ferdigstilt byplan som annekterer store romoområder til Addis Ababa. Selv omfanget av antall mennesker som kan kastes ut i fravær av konsekvensutredning og forebyggende tiltak tok romene i alle alder, kjønn, yrke og fra alle verdens omfang av den pågående menneskerettighetsbrudd og opphøret enhver form av økonomisk så vel som politisk støtte som ernærer det diktatorregimet. Og opprettholder de kjerneverdier som Norge vedsetter høyt, oppfordrer vi dere å pålegge alle mulige diplomatiske press og økonomiske sanksjoner mot det diktatoriske regimet. Oppsummeringsvis presiserer vi at Norges støtte til Etiopia for å fremme menneskerettigheter og demokrati blir brukt som tilskudd til repressive tiltak. Våre medlemmer synes at det er avskyelig at norske statspenger har bidratt for drap på sine slektninger. Dette paradokset av støtte for å fremme menneskerettigheter og demokrati som bidrar til den stadig voksende undertrykkende muskler av etiopisk staten tvinger oss til å oppfordre Norge til å revurdere sin støtte til det etiopiske regimet. Vennlig hilsen Det Oromiske Samband i Oslo. Takk skal du ha. Har du noe å si? Hei, hører dere meg? Jeg skal prøve å snakke litt sakte. Jeg kommer fra Trøndelag, midt i Norge, så snakker jeg litt annerledes enn mange her i Oslo. Jeg heter Une Bastholm, og ja, kanskje kan oppsummere etterpå på annet språk. Ja. Jeg heter Une og representerer Rasmus Hansson i Miljøpartiet De Grønne av og til. Jeg er hans vara og jobber også til daglig på Stortinget. Vi har møtt dere før. De historiene dere forteller vitner om så brutale menneskerettighetsbrudd. Det er så alvorlig at det er vanskelig for oss i Norge å forstå, tror jeg. Det er også vanskelig for oss å forstå at dette er våre penger som vi ikke har kontroll på hvordan de blir brukt. Rasmus Hansson har foreslått nå i kontroll- og konstitusjonskomiteen hvor han sitter, at de tar en reise til Etiopia. Det er noe komiteen gjør av og til, de reiser til utlandet for å lære, og at de nå i år eller neste år tar den reisen til Etiopia for å se hvordan norske bistandsmidler blir brukt, og lære om de spørsmålene som dere reiser om menneskerettigheter. Det er kjempealvorlig, og Romo-gruppa er ikke de eneste som er opptatt av menneskerettighetssituasjonen i Etiopia. Der har vi mye å lære i Norge, tror jeg, og lytte til, for der har vi lite oversikt. Jeg tror det er det jeg vil si til det. Vi hører dere. Vi prøver å ta med brevet deres og se om vi kan gjøre noe. Vi er et bittelite parti. Vi er det minste partiet på Stortinget. Vi skal bli større. Men inntil videre sitter vi ikke engang i utenrikskomiteen og sitter ikke og diskuterer de utenrikspolitiske spørsmålene til daglig.
Men vi har muligheten til å ta opp saken fra stortingssalen, og vi har muligheten til å ta opp saken også i kontroll- og konstitusjonskomiteen hvor vi sitter. Det er jo et siste poeng da, som jeg vil gjøre, at kontroll- og konstitusjonskomiteen var de som var ansvarlig for å gå gjennom Norges grunnlov nylig. Vi har nylig oppdatert grunnloven vår og fått inn mange menneskerettigheter i vår egen grunnlov. Og da tenker jeg neste steg er å se på hvordan vi bidrar til menneskerettighetssituasjonen i utlandet gjennom våre penger, våre midler som vi sender til utlandet. Så tusen takk for at dere møter opp. Og igjen, neste gang skal jeg prøve å se om vi får med oss flere, sånn at det ikke bare er Miljøpartiet De Grønne som møter dere. For vi klarer ikke å representere hele Stortinget alene. Tusen takk. Takk skal du ha. Namni gafi gafi ni jirtu ya ya gafi ni gafi ya undike sare ge sai ge yatike ne thoka da undaka na gafi ni gafi da anyway afani manushki Jeg stiller et spørsmål til deg, gjennom deg, også til din parti og resten av den komite som du dere sitter i. Det var under Bonneviks regjering, når Hilde Jonsen fra Fyr var bistandsminister. Jeg stilte et spørsmål som lyder slik. Etiopisk regime er et minoritetsregime, diktator. Og så når det gjelder oromoene og de andre befolkningene, de har ikke noe genuint representativ i den regimen. Og de som kalles OPDO eller PDO av forskjellige grupperinger, de har ingenting å si, fordi de representerer jo den dominerende regimen som vi kaller TPLF, Tigray People's Liberation Front. Så jeg stilte spørsmål til Hilde. Så jeg sa at dere gir millioner av kroner hvert år. Og har dere kontroll over når det gjelder disse pengenes bruk? Har dere kontroll over dette? Penger dere gir, og Europa og USA gir, de går direkte til å forsterke den fascistregimen, sa jeg. Og hun sa at, nei, så vet du hva, disse folka der, de er olarten, de er ikke, vi prøver å trene for dem, deres kadrer, og de, vi skal prøve å demokratisere, bla bla bla. Og så, 5-6 år etterpå, jeg styrte samme spørsmål. Jeg fikk ingen svar. Dette regimen der nede, den tuller med alle giverlandene. De misbruker alt hva som gis til dere og til dem. Så til og med, ikke bare den development aid, men til og med den emergency mat aid, food for eksempel, for de som sultene. De gir gaven, så de gir ikke til alle, kun bare de som støtter dem. Matvarehjelp som går til den regimen. Dette regimen er umenneskelig. Dette regimen er flyktningsproduserende regimen. Vårt flyktning har problem her i Norge. Og samtidig norske myndigheter forsterker dette regimen. Hva kan dere gjøre som et liten parti? Kan dere engasjere fullt og stille spørsmål, enten i dette begynningen her, eller hvor som helst. Takk. Jeg tror det viktigste vi kan gjøre som lite parti er å sørge for at flere stortingsrepresentanter vet hva de snakker om når de snakker om menneskerettighetssituasjonen i Etiopia. Og det gjør de best ved å ha sett det selv, ved å ha vært der og snakket med aktører, tror jeg. Da kan de også lettere snakke med dere, altså med dere, fordi da kan de si at vi lytter til alle parter. For det er viktig for Norge i utenrikspolitikken, lytte til alle parter. Så det tror jeg.